Hei alle sammen, jeg er Nora, og jeg er denne uken Surprise Sunday her på Daily Vloggers TV. Jeg er utrolig, utrolig glad for at jeg fikk lov til å være Surprise Sunday, og ja, jeg er veldig takknemlig. Så tusen, tusen takk til alle DVTV-jentene. For de som ikke vet hvem jeg er, så heter jeg Nora, som sagt. Jeg er 15 år, bor i Bærum, og elsker å lage YouTube-videoer sånn som de fleste andre her. Jeg har min egen hovedkanal som heter Nora Amli, som jeg kan skrive ned for. Og så er jeg også med i en collab-kanal som heter Glitter Girls. Så jeg linker begge kanalene ned for. Jeg håper virkelig dere vil gå og sjekke ut det sammen med noen av de andre sosiale mediene mine. Men dette er ikke en reklamevideo. Dere har sikkert fått med dere at det er One Take-uke på Daily Vloggers TV. Nå holdt jeg på å si Glitter Girls her. Og det er i hvert fall det at vi ikke skal klippe og redigere videoene våre. Så det skal bare være en lang video, eller en lang tape da, med videoer. Hvor jeg da skal vise noe, eller gjøre noe, ja. Og jeg bestemte meg i alle fall for å lage en collective haul, fordi det var det jeg kom opp med i sekundet jeg skulle lage videoen. Og fordi jeg har kjøpt en del i det siste, og jeg hadde lyst til å dele det med dere. Ja, så jeg har faktisk fått en pakke fra San Francisco, av en venn av mamma. Jeg har kjøpt litt hjemme, jeg har fått litt, ja, egentlig en del. Så jeg håper dere liker den videoen her, og skal vi egentlig bare starte med en gang. Så det første jeg har kjøpt, det er en bok, og det er Lauren Conrad's Sweet Little Lies, en L.A. Candy novel. Jeg har lest så mye allerede, og det har gått to dager, så jeg vil si at jeg har lest en del. Det er en engelsk pocketbok, den er utrolig, utrolig bra, og det er en første i en serie på to. Den koster 99 kroner på ark, og jeg anbefaler alle å kjøpe denne boken her. Den er utrolig, utrolig morsom og bra. Det neste jeg har kjøpt, det er barberblader. Det er noen barberblader som hører til den Shai barberhøvelen. Jeg husker jeg bestilte den for et sånt år siden eller noe, og jeg har brukt opp de bladene for lengst, så nå har jeg bare ventet lenge på å bruke den igjen. Så nå bestilte jeg to pakker med blader. To sånne pakker. Jeg finner ikke den andre pakken, men jeg bare viser alle bladene. Det følger med 80 i hver pakke, så nå har jeg mange måneders forbruk, så det er jo veldig, veldig bra. Og de er utrolig bra, jeg anbefaler virkelig, og det kan man bestille på nettet, så jeg kan godt legge link nedenfor hvis noen er interessert i å prøve den barberhøvelen der. Så har jeg faktisk kjøpt meg to av noe, eller det er ikke jeg som har kjøpt det her, det fikk jeg pappa, fordi han fikk det veldig billig, for jeg har kjøpt noen greier på en annen butikk. Så jeg har fått to stykker av den Music Angelen. Jeg har fått en svart og en rød. Jeg vil egentlig ha rosa, men det hadde de ikke, og hallo, alle har rosa, så tenkte jeg bare, da kan jeg like så godt ta to farger som ikke alle har. Ja, de fikk jeg av pappa, jeg er utrolig, utrolig takknemlig. Jeg har prøvd begge to, de er sinnssykt bra på lyd. Så jeg er veldig fornøyd. Jeg tror de her egentlig opprinnelig koster 400 eller 500, jeg vet ikke, eller 300, noe sånt. Men jeg tror han fikk de for 200, så det var veldig billig. Så da kjøpte han to. Jeg skal dele den igjen med broren min, jeg vet bare ikke enda hvilken, så akkurat nå så bare deler vi på det, derfor viser jeg bare begge til dere nå. Så ja, det var to Music Angels, de er utrolig bra, og de anbefaler jeg alle å prøve ut. Neste jeg har kjøpt er to hårprodukter faktisk. Jeg er ikke en som pleier å kjøpe ting til håret, det er ikke noe jeg liksom bruker mye av tiden min på, og mye arbeid i håret mitt da, det er ikke akkurat noe jeg bryr meg så sykt mye om på en måte. Men, nå har jeg fått kjøpt meg to ting som jeg tror skal hjelpe en del. Jeg har kjøpt meg en Batiste Dry Shampoo i Coconut & Exotic Tropical. Den her er utrolig, utrolig god. Jeg har hatt den før. Så nå bestemte jeg meg for å kjøpe meg en ny en siden den var tom. Og den er helt full, og den lukter skikkelig godt. Så den tror jeg kostet 79 eller 89. Jeg husker ikke helt, men jeg kjøpte den i hvert fall på Vita for noen dager siden. Det andre hårproduktet jeg har kjøpt er en Define Hair Care Moroccan Argan Oil hårkur fra Define. Og ja, den har jeg heller ikke brukt enda, så jeg kan ikke si noe om den, men jeg har prøvd shampoo og balsam, og de er utrolig bra. Så jeg tenkte å gi denne et forsøk. Denne tror jeg kostet 150 på matbutikken, det fikk jeg av mamma når vi var på butikken sist. Men jeg gleder meg i hvert fall veldig mye til å prøve den, fordi nå har jeg fått litt slitte tupper i det siste, og jeg har lyst til å pleie håret mitt. Ja, jeg har blitt litt inspirert til å pleie håret mitt da. Så da kjøpte jeg meg en sånn en. Ja. Det neste jeg har kjøpt meg er en Maybelline Baby Lips i Hydrate. Det er yndlings Maybelline Baby Lipsen min. Den er utrolig, utrolig god. Og så har den SPF 20 som er veldig bra nå, når solen er sterk. Og ja, det begynner å gå mot høst da, men da får man veldig tørre løpper også, så det er jo veldig greit. Ja, så den kjøpte jeg på i Oslo på Hennes Møritz, og den kostet vel 50 eller 40 kroner, jeg er ikke helt sikker. Ja, så jeg måtte bare ha en backup på den, nå som jeg har begynt å gå tom for alle de andre jeg har.
Det neste er et sånt sett, et sånt gavesett som jeg fikk av kusina mi for noen uker tilbake. Det var etter jeg hadde bursdagen min, så jeg tenkte bare vise den. Jeg hadde bursdag før sommerferien, men siden jeg fikk den en gang i juli, tror jeg, så tenkte jeg bare ta den i denne videoen her. Ja, så dette settet her er Lancôme-sett, og det følger med tre ting. Det er en øyekrem. Ser sånn her ut, den har jeg ikke brukt enda, men den har jeg hørt at er utrolig, utrolig god. Den lukter veldig godt, så den gleder meg til å prøve ut. Det neste som følte med i denne pakken er en sminkfjerner. Den har jeg prøvd, og den er utrolig god. Det er sånn, man må riste, og så er det to forskjellige greier som blander seg sammen, jeg vet ikke helt. Men det er i hvert fall Be Facial Non-Oily Sensitive Eyes. Så den er jeg veldig, veldig glad i. Og en ny sminkfjerner, tenkte jeg jo. Og det siste som følte med oppe i pakken, det er en Lancôme Hypnose Mascara. Det er den maskaren jeg bruker nå. Jeg vet ikke hvorfor jeg la den tilbake i esken. Jeg har brukt den veldig mye, faktisk. Men denne maskaren er så utrolig god. Den får skikkelig lange og tykke og bold øyevipper. Så den anbefaler jeg på det sterkeste. Og dette settet her aner jeg ikke hva det koster, faktisk. For jeg fikk jo det i en sen bursdagsgave. Men jeg hadde lyst til å ta det med i videoen for det, fordi jeg elsker disse tingene, så jeg hadde lyst til å reklamere litt. Ja, og jeg tror det bare er noen få ting igjen nå. Det er en pakke som jeg fikk fra USA, eller San Francisco, California. Fordi mamma har en college-venninne der. Så først så fikk jeg en hettegenser henne, og det som jeg syntes var veldig hyggelig henne var at hun hadde bare sendt meg pakken. Plutselig så bare lå den i postkassen. Jeg skjønte ikke helt hvem det var fra, så det var utrolig hyggelig at hun ville sende meg et par ting. Jeg fikk i hvert fall en hettegenser. Jeg vet ikke hvor den er fra. Det er i hvert fall Greensleeved, California, Los Angeles. Og så står det Cali på den, og det er bare en stor hettegenser. Og den er skikkelig myk, og så er den sånn her deilig stoff inni. Så den liker jeg veldig godt, og jeg har brukt den en del nå. Jeg fikk den for noen dager siden, men den kommer jeg til å bruke skikkelig mye, og den er skikkelig deilig å bare chille i. Det neste jeg fikk var tusjer. Kalligrafi collection of tusjer, faktisk. Ja, men det er i hvert fall en tykk side og en tynn side på de tusjene her, og jeg trengte virkelig nye skoleting. Jeg har ikke gitt til å kjøpe nye skoleting enda. Det eneste jeg har kjøpt meg er en pen, så jeg trengte virkelig tusjer, fordi jeg pleier egentlig ikke å fargelegge så mye på skolen. Men når jeg først vil highlighte noen sånne ting, så trenger jeg tusjer. Så de trengte jeg veldig mye, faktisk. Ja, og så fikk jeg også en ting til, og det er noen sånne bookberries. Jeg vet ikke hva det er for noe, egentlig. Men det er sånn tre sånne små blokker, tror jeg, som man kan skrive ting på her til hverandre. Det er sånn notes og messages. Ja, så den fikk jeg, og det siste jeg fikk fra mamma sin venninne i San Francisco var en MAC lip gloss. Den så jeg ikke komme, så jeg er veldig, veldig starstruck, holdt jeg på å si. Jeg er ikke starstruck da, men jeg hadde gledet meg veldig mye. Dette er i hvert fall en MAC lip gloss i Culture, det er i hvert fall fargen. Sånn ser den ut, den er lyserosa med litt sånn shimmer i, og den er litt klissete på en måte, men ja, oi sånn, det liker jeg veldig, veldig godt, fordi da føler jeg på en måte at jeg har på lipgloss. Når det er sånn myke lipgloss, så skjønner jeg ikke at jeg har det på, og da bare tar jeg på mer og mer og mer, og til slutt så blir det sånn skikkelig naturlig, hvis du skjønner hva jeg mener. Men jeg liker i hvert fall denne lipglossen veldig godt til nå. Jeg har ikke prøvd den ut så mye, så jeg kan godt lage en omtale om den en eller annen gang på min, kanskje egen kanal. Men ja, jeg vet ikke hvor mye det kostet eller noen ting. Jeg fikk jo det som sagt i pakke, og resten har jeg prøvd å si prisen min på i alle fall. Ja, så dette var ukens video fra meg på Daily Vloggers TV som Surprise and Day. Jeg håper dere likte den her. Jeg er veldig, veldig klar over, fullstendig klar over. Nei, pappa, gå vekk, jeg har ikke lagt å lage en jævlig viktig ting nå. Ja, men pappa, det er veldig viktig! Ja. Så, hva var det jeg skulle si nå egentlig? Jo, jeg er klar over at denne videoen her ikke var like bra som alle de andre Surprise Sundays som det har vært, men jeg har hatt veldig dårlig tid til å spille inn og sånn, for jeg har hatt veldig hektisk. Jeg håper i hvert fall dere likte denne videoen her. For noen så var kanskje dette her interessant, for andre var det kanskje ikke interessant. Men jeg håper i hvert fall dere likte denne uken på
Daily Vloggers TV, og at dere likte de andre sine videoer. Og så håper jeg virkelig dere vil sjekke ut mine sosiale medier og mine kanaler nedenfor. Og så ønsker jeg bare masse lykke til videre med Daily Vloggers TV-jentene, så snakkes vi muligens snart. Ha det bra!